Yes, hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn Norvin. Og for dem av dere som ikke vet det, så er jeg en stor, stor fan av Minecraft Maps som andre personer har laget. Så i dag så skal jeg ta og spille Chasing Time. Det er kun for én spiller bare. Så jeg tar og kjører på og klikker på startknappen. Så jeg er skikkelig spent på hva det her går ut på, altså. Unknown is it... Is powered on, should we begin? Yes, proceed with narrow implementing. Beklager, det var veldig mye vanskelige engelske ord her nå, altså. Intelligence have been inserted. Alright, power is down. Dr. Lara will take it from here. Ok, så nå tenker jeg inn i mine. Korea. Dr. Lara sier, hallo Matt, mitt navn er Dr. Lara. Du må være veldig forvirret. Etter alt, du ble akkurat født i dag. Såpass. Jeg spør hva mener du? Ikke bry deg om det akkurat nå, Matt. Men jeg heter Matt. Jeg har hatt Matt, vet du. Svarene vil komme etter en tid. Når døra er åpen, please enter the room to left. Ok. Såpass, da. Her er sikkert Laura. Jeg er Laura. Det er sikkert, ja. Staff room skal sikkert inn. Accelerator hallway 2. Subject resting chamber. Ok, jeg prøver i alle fall å gå her først, da. Nei, ok, det må være her. Greit. Da går jeg her først. Subject Neuro Implementer. Og masse rare ting. Det var ganske stille, altså. Veldig fett bygd. This will be your room. I know you have questions, Nomad, but hang in there. Ok, så det her er da mitt rom. Spørsmålet om jeg kommer til morgen. All system normal. Supert. Get some sleep. I'll see you in the morning. Ok, Chasing Time, ja, supert. Alltid så gira når jeg spiller sånn her, hva faen sa? Alltid så gira. Alltid gira. Never mind, I come out to the corridor, I have something we show you. Er korridoren her, eller? Objektiv, meet up with Dr. Laura. Ok, så vi må... men er det korridoren vi skal her? Dette er jo en stor labyrint. Her, vet du, her, ja. Prized creation. To put in plainly, it's a... Det er en tidsmaskin. Ok, det her er da en tidsmaskin. Supert. Gave it doesn't include the time gem. Staff rooms, ok. Så det er en veldig... Ok, så det er en stor lab der her da. En veldig stor forskningslab. Enter the vessel chamber. Er det der som er vessel chamber? Og så er det her da en tidsmaskin. Ok, det skjer ingenting å stoppe oppom. Ok, men da følger vi etter vessel chamber. Og ser hva som er nedi her. Wow, is that... This must grow vessels that contains the time gem in them. Ok, jeg er litt usikker på hva det her er. Jeg tror kanskje det at... Den her... What is the time gem? About the laws of physics. Ok, så jeg tror kanskje det er noen greier... For eksempel hvis du er 10 år da, og så bruker maskinen her, så blir du kanskje 8 år hvis den skrur tilbake 10-a. 2 år, jeg er litt usikker egentlig på hva jeg mener, men jeg tror i alle fall det er noe teorien med akkurat nå her. Det er det jeg konkluderer med. It was rapidly spreading parasite to corrupt the brain. Ok, så det kan være til at det er disse labs to grow vessel. Jeg vet ikke hva vessel betyr, så det er det som er liksom... Det er det som jeg synes er litt irriterende. Using the game to stop the virus happening. Yes, you were the first wrestler we could grow without any physical deformities. Time to sell your own person that came trying to pass. Ok. Så i hvert fall jeg har et virus på meg, som jeg egentlig må fjernes, som jeg hadde fått, og så har jeg da reist tilbake i tid, tror jeg. Hvis jeg henger med helt nå, jeg er ikke helt sikker på hva jeg henger med. Det er... Åh, jeg digger å spille sånn her, altså. I can't have you risk your life for something you never known. I could care less about these people, but... Oi, oi. Men jeg gjør det. Ok, supert. Supert. Jeg har også vel gjort det. Det ble veldig kult hvis jeg hadde valg her, da. Egentlig. Hand me for her. Oi, er det litt forelsket der? Go get some rest, Matt. The training for time travel. We start tomorrow. Ok, så jeg skal... Ok, så jeg tilbake i senga mi, ja. Wow! Shit! Exit room, ok, men, ok, exit room, vi må trykke på denne knappen her. Shit, can you hear me?
Jeg klarer ikke å bevege meg. Herregud. You need to get to the time machine right now. Ok, men hvor er tidsmaskinen da? There is no time, hurry. Ja, jeg skal hurry. Timemaskinen, hvor er tidsmaskinen? Tror du jeg husker hvor den var? Kanskje det her? Jeg husker ikke. Herregud, det her er kaos. I can't go this way. Ok, jeg kan ikke gå veien her. Veien her da, kan jeg gå veien her? Er tidsmaskinen her, eller? Take action in case of emergency. Du tar den her. Operating viewing room. Doctor Lawrence room, ok. Shit, hva er det her for noe? What? Nei. Det var ikke den gangen jeg er med, jo. There's no power to the store. Shit, hva skjedde nå? I need to direct power. Ok, da, nå skjønner jeg ingenting her. There's no power to the store. I need to direct power from red pieces to green. You can do rot in the wires. Ok. Power starts here. Power. Ser det ut som jeg har noen peiling på, eller? Jeg tror det er sånn her du skal gjøre det. Er det sånn du skal gjøre det, eller? Sånn. Klarte jeg det? Jeg klarte det sikkert. Ok, jeg hadde ingen anser på hva jeg gjorde, men jeg klarte det sikkert. Supert. Ok, storage and high level access only. Det er ikke meg. Du vet, de kommer jo bare nærmere. Jeg får ikke til å slå dem heller, vet du. Jeg springer. Dette skjer ikke. Jeg springer bare. Jeg gidder til her. Jeg er ikke med på å leke igjen. For jeg har ikke tålet seg igjen. Ok, subject Nero. Her skal vi ikke, men her er tidsmaskinen. Ok, supert. Halla, dere lører. Oh, thank you the heavens, you're saved. Jeg digger at jeg var musikk med, altså. Det er kjempegult. Det har skjedd noe skikkelig her, altså. Det har skjedd noe skikkelig ille her. Ok. Jeg er klar, dere lører. You arrived near a lab, okay? The virus serum is in the lab and you must dispose it before it makes its way outside of the lab. Okay, så er det et virus serum som jeg må da ødelegge, tror jeg. It's at firing off the machine. Hint to go up to the yellow stain clay. Yellow stain clay? Shit. Nå skjer det. Time device. Romdata med dritkulla. Good luck, Matt. Tusen takk. Goodbye. Take care of me, okay? Hva som skjer? Ja, det her er en sånn... Ja, det er sikkert en bedre kjærlighetshistorie enn Twilight. Men hva skjer egentlig? Er det en sånn skikkelig kjærlighetshistorie, eller? Nå skjønner jeg... Nei! Hva skjer? Hvor stilig! Herregud, hvor kult! Wow, jeg må vise at jeg er virkelig imponert. Jeg må si at jeg er ekstremt imponert, for det her er stilig, altså. Wow, det er jo så realistisk. I feel terrible. Teksturen er jo skikkelig realistisk, jo. 8 years prior to time... it can talk. I think I call it Iris then. Ok. Skal jeg forlate? Eller... skal jeg gå... det her ser så utrolig realistisk ut. Doctor Hardly. My name is Laura. Hey, I don't know who you are, but I need to get back. Get to the barn. Barn has spruce wood top. Ok, det er den der. Skjeder her, folkens. Skjeder her. Au. Skjeder her. Så kult. Fugleskremsel da. Veldig stilig. Ok, det her er da barn, ikke jeg? Come upstairs, I'm on the second floor. Det skal jeg med glede ta oss og gjøre. Hei, Laura. You can sleep here tonight, ok? I can't tell my dad knowing that I snuck out again. I know it's not much, but no, it's just fine, thank you, can ask something. Ok. Hvordan visste du at navnet mitt var Laura? Stilig altså, stilig. Jeg er imponert, jeg er superimponert. I just accepted it in sleep. Wow! Halla!
So you did go investigate their matter or whatever, come to the fields and help me out. I can use a hand over here. Da gjør jeg det. Axel, sir, jeg har et oppdrag. Jeg trenger du som sov i låven min. Ok, så jeg skal harvest alt det der da. Da forstår jeg. Ok, så han sa at jeg skal samle en del vete, og nå har jeg 64 vete. Det må vel være nok. Som jeg sikkert skal gi til den her. Kvalitet 64, en godt rommel. Good work for first time. Hey, check on Laura for me, Wilgus. She's worried. He's worried me sometimes. She's always wanted more from the world. Jeg prøver ikke å telle det at vi har en nok, men det er ingen sjanse i hennes hode. Hun vil forandre verden, Villa. Ok, så Laura vil da forandre verden. Jeg forstår ikke helt sammenhengen med alt det her og den labben som hun var i. Men jeg tror det kommer til å komme etter hvert altså. Men for nå, så er det her veldig kult. Ok, det her er garantert loven. Det her er faktisk et hus som jeg synes jeg har laget før også. Men det var veldig tøft da. Det var dritt tøft. Ok, hele bra. Hei, Matt. Vi tenker vel... Ok, så hun har virkelig lyst til å forandre veien her. Sikkert derfor hun ble Dr. Laura. Så det handler veldig mye om at hun her, Laura, da, vil forandre veldig masse ting i verden. Jeg tror kanskje hun er litt forvirret selv, egentlig. Her var det litt lys. Her var det ganske ødelagt. Skal vi se hva tredje etasje var til det. Hei, Laura. Head to the next house. This was the house we used to be neighbors. No, my dad are the only residents of the village. Ok. Alt sammen bare flyttet ut. Ok, så mora til Laura sin grav her. Det er det stilet altså. Dette er virkelig imponerende. I want to protect a game. You do something that you love. I guess there. What's she like? Your loved one? Ok, så nå snakker jeg da om Laura, faktisk. Bare i fremtiden. This is for the one I loved, and only I can do this. You can't tell me what you're going to do, can you? No, I'm sorry, okay. Men lov meg at du kommer tilbake. Snakkes. Snakkes da! Take care of me, okay? Head down the road to the source of the virus. Åh, ok. Er det nedover her, jeg skal sikkert. Det er sikkert helt nede som borte her, vet du. Skikkelig kult at de har laget det som er på. Altså, det er et veldig, veldig stort kart her. Det er en veldig, veldig stor verden. Men det ser utrolig bra, for det er ganske realistisk, spør du meg. Det ser utrolig kult ut, når det er laget sånn her. Det er utrolig ensomt og forlatt hus. This is the place, but there's nothing here. Use your X to break down the middle bottom. Ok. Hvor spennende. Damn. It is brain is useless. Who are you? Åh, det er en person, vet du. It's probably one of the villagers, I guess. You'll be my... Åh! You'll be my new brain again. Åh, shit. Shit! Ok, så nå skal de fullvis drepe meg. De vil ha hjernen min. De vil ha hjernen min. Dere skal ikke få lov til å få hjernen min, vet du. Det skjer ikke. Kom dere unna. Kom dere unna. Dere får ikke lov til å ta hjernen min, ass. Hvorfor gjør du det her egentlig? Dette er galskap. Why doesn't anyone understand? I'm just trying to say... Jeg prøver å redde datteren min. You understand? Don't screw with me. Har du mistet datteren din for du ikke har fulgt med? Hun kan ikke bevege seg. Hun kan ikke huske familien sin.
Oh shit, det er what? Hørte du ikke bilen her? Ah ja, det er lydeffektene til teksten, ja. Once people hand steering wheel and I ruin my doll life, so tell me how in the world do you think you're going to understand it? I can't, but du vil aldri forstå smerten til det du gjør. For det du gjør. Beklager for at jeg ikke er så veldig sånn det forteller alt sammen på norsk her, men jeg veldig, veldig interessert. Jeg synes det er superspennende å spille her, så jeg leser alt sammen og prøver selv å forstå litt annet på hva som skjer egentlig. Så jeg er litt spent egentlig selv og sånn der. Vi er, nå er fremtiden. 8 år for å bli precis. Dette er 8 år i fremtiden. Og det her har skjedd bare på grunn av en person her. Det er skjønt å miste datteren som han her har mistet han i en bilulykke. Men jeg sier, denne personen, eller datteren er mest sannsynlig hjernedød, så kan han ikke snakke eller noe sånn. Hun bare, hjertet bare slår seg med pump i ingen plasser, og da må han ha sånn hjelp til å leve, rett og slett. Det er helt forferdelig. Noen timer. Det er et virus som skjedde. Oi! I alle dager. Wow. Det er expert dem. Hva er det her for noe? Er det viruset? Er det cella, eller hva er det her for noe? There's no virus meant to reason for you to be made into dun. Det er veldig mye vanskelig engelsk her også, altså. Så nå er vi tilbake. You scare me, who are you and what virus are you talking about? Ok, så nå er vi tilbake på starten. Men nå heter personen her Dr. Laura. Og det her var seriøst alt sammen. Ok, vet du, det var et ganske... Jeg synes, for å være helt ærlig, det var et superkult adventure map. Det var trist at det ikke ble lenger, egentlig. Det var ganske kort, jeg skjønte egentlig ikke alt sammen. Til slutten av nå, skjønte ikke helt på hva som skjedde og sånn. This is Titan, he's the beast that powers the entire map. Åja, den her styrer mappet. Ok. Jeg skjønte egentlig ikke alt sammen på hvor ting satt sammen på hele mappet. Det var et superkult map, det var kjempekult bygget og alt sammen. Jeg skulle gjerne ønske det var lenger ut, mer historie. Jeg synes det var ganske knapt, men det var sikkert, ta sikkert ekstremt lang tid å lage det her. Jeg tror faktisk det tar oss å gjøre det. Jeg har aldri prøvd, så jeg vet ikke, så jeg kan ikke si noe for å være sikker. Men jeg vil si tusen takk for at du så på videoen her. Jeg håper virkelig at du likte den. Hvis du gjorde det, så var det kjempekult om du kunne klikke en tommel opp, gjerne og kommentere. Ta gjerne og abonner. Så snakkes vi i morgen med en ny video. Og forstod du mappet, så ta gjerne og kommenter, for jeg er fortsatt litt forvirret. Jeg forstår ikke alt sammen, hvor alt sammen satt sammen egentlig. Så ta gjerne og legge en kommentar hvis du... Hvis du vet det, jeg er litt forvirret selv egentlig på alt det som er skrevet og sagt og ditt og datten. Så vi snakkes i morgen med en ny video. Ok, ha det bra.